landene i Vesteuropa og Sovjetunionen var mildt sagt uenige om hvordan utviklingen i Europa skulle være. I 1949 så lager USA, sammen med mange av landene i Vesteuropa, en forsvarsallianse som heter NATO. Den har vi snakket om før også. NATO er en forsvarsallianse, altså en militær allianse mellom vesteuropeiske land på denne tiden og USA, som sier at hvis et land, og på denne tiden så tenker man egentlig på Russland eller Sovjetunionen, angriper ett av medlemslandene i NATO, så skal man tenke på det som et angrep på alle landene som er medlem av NATO. Sovjetunionen, de gjør omtrent det samme. De lager Warszawapakten, som er en forsvarsallianse med Sovjetunionen og østeuropeiske land. Så da har vi to forskjellige forsvarsallianser på hver sin side av denne kalde krigen. I 1961 bestemte Øst-Tyskland seg, eller Sovjetunionen, at man skulle bygge en mur i Berlin, i hovedstaden. Denne muren skulle skille Øst-Berlin, som Sovjetunionen kontrollerte, og Vest-Berlin, som England, Frankrike og USA kontrollerte. Det var en måte å kontrollere at ikke folk kunne flykte eller flytte over grensen som de ville. Sovjetunionen ville ha kontroll på sin side. Berlinmuren ble på mange måter et symbol på den kalde krigen. Det var veldig sånn tydelig, man kunne se muren, den var ganske høy, den ble bevoktet av militæret, så man skulle passe på at ikke folk kunne gå fritt inne i Berlinmuren.